må vi bare, altså... Ja, ja. Steinar! Steinar! Det er onkeren din! Onkel Steinar! Se, Herman prøver å unngå Mikkel. Det er onkel Steinar her! Hvor har du vært av nevøen min? Husker du ble født, jeg, Steinar? Du var liten, vet du. Liten til så stor pung. Steinar! Sagen! Steinhar! Sagen! Steinhar! Steinhar! Sagen! Nå skjønner jeg hva slags humor jeg ikke synes er gøy. Steinhar! Sagen! Steinhar! Sagen! Steinar prøver å syke med å si at dette er ikke morsomt, dette er ikke gøy. Men jeg tror at han innerst inne nok synes det er litt moro. Men var det en veldig trang... Var det en veldig trang fødsel? Steinar! Hva sa du? Var det en veldig trang fødsel? Hva sa du for noe? Det var en ganske trang fødsel. Hva var det du sa? Hadde du spørsmål til Steinar-sagen? Nei, ikke helt tatt. På ingen måte. Steinar-sagen her? Ja.